Høyre har redusert seg selv til å bli en administrator av regjeringen og har nesten ingen blåfarge igjen i sin iver etter å tekkes samarbeidspartiene, mener kommentator Jan Arild Snoen. Og i går fikk Bergen nytt byråd. Bergen SV er ikke imponert over hva Arbeiderpartiet har blitt enige med KrF og Venstre om. Riktig god morgen, velkommen til Politisk kvarter. Ja, Høyre har blitt for beskjedne, og de må ville mer for å bli gjenvalgt i 2017. Jan Arild Snoen, du spår at hvis Høyre fortsetter å prioritere å være limet i regjeringen, ja, da vil de gå på et valgnederlag i 2017. Du etterlyser en klarere Høyre-profil. Hva er det de gjør feil? Det at de sitter nå og skal administrere fire partier og få samarbeidet til å fungere og gi goder til alle tre andre, gjør at Høyre blir ganske utydelige. Vanligvis så er det sånn at storebror i en koalisjon eller et samarbeid gjør det bra, gjør det ok, mens det er noen av de mindre som gjør det dårlig. Vi så det sånn med Arbeiderpartiet, de gjorde det ganske bra, mens SV tapte. Nå er det sånn at det er Høyre som taper mest av de fire som sitter og er bak denne regjeringen. Og det tror jeg er fordi at vi ser for lite tydelig Høyre-politikk, at det blir for utydelig dette prosjektet, og at det gir for mye til de andre. Hva ønsker du deg mer av? Ja, for det første så burde det kuttes litt, sånn at du fikk plass til andre satsinger uten å ta det fra oljefondet. Og så er det også mange små ting som ikke blir gjort. For eksempel så er det sånn at denne regjeringen fører en friskolepolitikk som ligger til venstre for det Bondevik II gjorde. Og denne regjeringen gjør også mindre liberaliseringer i arbeidsmiljøloven enn det Bondevik II gjorde. Bondevik II var ikke noe vellykket regjering. Den ble kastet av velgerne fordi den gjennomførte for lite, og dette kan vi gjenta nå. Så du er rett og slett en klarere og tydeligere Høyre-profil. Nikolai Astrup, parlamentarisk nestleder i Høyre, velkommen. Er dere for dårlige til å vise hva partiet Høyre egentlig får gjennom i regjering? Jeg er helt uenig i analysen til Jan Arild Snoen. Jeg mener jo at det vi har fått til alle de fire partiene sammen, og fordi Høyre har vært en pådriver, det er jo noen store grep som nå er i ferd med å endre og forbedre samfunnet. Ta for eksempel hva vi gikk til valg på i 2013. Vi gikk til valg på skole. Vi skulle satse på læreren. Det leverer vi på. Vi gikk til valg på helse, pasientenes helsevesen, mer valgfrihet, økt bruk av private for å få ned helsekøene. Det leverer vi på. Ta infrastruktur, vei, jernbane, rekordbevilgninger til disse formålene under vår ledelse. Også lavere skatter og avgifter, slik at det lønner seg å skape arbeidsplasser, så folk har en trygg jobb å gå til. Også på dette området er vi nå i gang med en skattereform, hvor Høyre helt åpenbart er en pådriver. Så jeg mener, skriver Jan Arild Snoen at det er bedre å dø i kamp enn med et gjesp. Men problemet er at den kampen Jan Arild Snoen foreslår, er at han sitter i en skinnende blank rustning bak skrivebordet sitt. Altså, vi må jo ut der, hvis man skal føre en kamp, så må man faktisk tåle å bli i skitten og få sin blankpussete profil litt tilsmusset. Det er sånn at vi har ikke rent flertall, vi er avhengig av å samarbeide med andre, og vi er avhengig av at de fire borgerlige partiene får til et godt samarbeid, og det mener jeg vi har klart å få til. Og hele prosjektet for å få gjennomslag for disse store, viktige tingene som kommunereform og helsereform og høyskolereform og mange andre ting som vi jobber med, så er vi avhengig av at vi har et godt samarbeid med våre samarbeidspartier. Men i går så hadde vi meningsmåling her, 20% til Høyre, en tilbakegang. Det er jo fristende å gi Snoen litt rett i at dere ikke helt slår igjennom med det dere selv hevder dere har klart å få til. Vel, jeg tror nok at ikke velgerne omfavner dere? Selv om med Jan Arild Snoens opplegg, så tror jeg nok de meningsmålingene hadde vi nok nærmest oss mer sånn 4,5%. Og det tror jeg ikke er å anbefale. Så jeg mener løsningen nå er jo at vi blir flinkere også til å få frem hva vi faktisk får til i dette samarbeidet, og hvilke endringer vi får til som er til gode for folk i hverdagen, og som sørger for at de får bedre velferd, men også større trygghet for arbeidsplassene. Ja, så noen alternativer til Høyre er jo egentlig å ikke sitte i regjering. Er det bedre?
Nei, altså det er klart at det er nødvendig å inngå kompromisser. Det er bare et spørsmål hvor skal kompromisset ligge. Og disse kompromissene ligger for nær KrF og delvis Venstre enn det det burde ha vært. Hvis, når Astrup sier at mitt opplegg av Høyres politikk og Høyres program ville ha gitt 4,5%, så er det litt lite tiltro til sitt eget program. Jeg sier ikke at Høyre skal gjøre noe annet enn det som er programfestet, men jeg sier at de skal kjempe for det. Så er noen av listene som Astrup nevner her, satsingen på infrastruktur, den er det FRP som har fått. Det er i stor grad de som har drevet den fram, Høyre er jo med, men det er de som får æren for den. Det er typisk sånn, her brukes det masse penger på et område, FRP får det, Høyre klarer ikke å markere seg på den saken. Og dette med skattelettelser er veldig bra, bare at de er ikke betalt. De skattelettelsene som denne regjeringen gir, de går direkte fra oljefondet. Det er ingen regjering i de senere årene som har brukt mer penger enn denne regjeringen. De øker utgiftene betydelig mer enn Stoltenbergs regjering de siste 4 årene. Skattelettelsene er ikke betalt, og det er ikke god høyrepolitikk. Ja, Astrup, svarer på det. Ja, altså, vi er jo en helt annen økonomisk situasjon enn det vi var tidligere. Om det var på noe tidspunkt riktig å nettopp øke statens pengebruk, så måtte det være nå, hvor vi ser at arbeidsledigheten stiger kraftig. Vi står midt oppe i en omstilling, og vi trenger tiltak som trygger arbeidsplassene til folk. Og det bidrar vi med. Og det å redusere skattene for bedriftene, det bidrar til å trygge folks arbeidsplass. Men gir dere for mye av de sakene dere har fått igjennom til samarbeidspartiene deres? Jeg mener at vi har en god balanse i dette, og det er helt åpenbart at de partiene vi samarbeider med må få noe igjen for å samarbeide med oss. Samtidig så er vi enige om alle de store hovedprosjektene, og som jeg sa, så sammenfaller de ganske godt med det som var Høyres hovedsaker foran valget i 2013. Vi leverer på det vi lovet velgerne at vi skulle gjøre, og derfor så er jeg uenig med Jan Arild Snoen når han sier at det han forfekter er bare Høyres program. Altså, det jeg sier er jo at vi gikk til valg på noe, og nå leverer vi på det. Vi leverer på helse, infrastruktur, skole, på skatt, og på mange andre områder som er viktige for folk. Snoen, du mener også at det er KrF som er det største problemet til Høyre her? KrF er det største problemet fordi KrF ikke er noe borgerlig parti, det sier de selv, og de deler ingen av de viktige retningsvalgene som Høyre står for. Høyre er et liberalt parti, det er ikke KrF. Høyre er et borgerlig parti, det er ikke KrF. Høyre er et moderne parti, det er ikke KrF. Høyre vil redusere skattene, det virker KrF, og så videre, og så videre. Det er for lite felles med KrF, og da spriker det, da blir dette Bortens staur. Astrup, er du... Sett i Oslo. I Oslo så styrte vi i 18 år. Og hvorfor gjorde vi det? Jo, fordi vi klarte å få til et godt samarbeid mellom alle de 4 borgerlige partiene, og fordi som også inkluderte Kristelig Folkeparti. Så for deg så er fortsatt KrF et borgerlig parti? De er et ikke-sosialistisk parti, og det er bedre enn at de er et sosialistisk parti. Og jeg tror ikke vi skal bidra til å drive dem over slik at de blir et sosialistisk parti. De selv mener de er ikke-sosialistiske, og det forholder jeg meg til, og det betyr at vi er enige om ganske mye, og vi er enige om regjeringens hovedprioriteringer, og det er viktig for at denne regjeringen skal få levert på det den har sagt den skal gjøre. Takk til dere to.